det snør, tidlig bom. Ja, jeg siterer en kjent juleslager i anledning det første ordentlige snøfallet i hovedstaden. Det betyr nemlig at vi går mot en tid der det tidvis kan være ganske glatt. Og det fikk Mira Mortensen dokumentert ganske godt fra vinduet på skolen. Det litt uheldige øyeblikkene ble lagt ut på hennes Instagram-story. Det er kjempegøy. Vi hadde det utrolig gøy da vi satt der og har fått masse tilbakemeldinger fra folk som ler. Jeg håper selvsagt at ingen slo seg ordentlig, særlig de eldre som gikk forbi. Fram med broddene, folkens.